Det er meg der, jo. Nei! Dette er en dokumentar. Livet til Jan Ove. En gang til. Jeg vil også se. Det er hvert fall farlig hvis den fyrer, da. Åh. Nei, ikke imot meg, da. Tryt da. Hva er det? Ikke på meg. Bra, for det går an å skru. Ja, fortere da. Nei, hvorfor slår jeg? Jeg er sånn. Se her nå. Ta full fart. Bare hold den sånn rett. Bare sånn, ja. Fy faen, så rett opp på rista. Åh!